I dag samles Stortinget om et historisk vedtak. Endringene i kirkeloven, omdanning av Den norske kirke til et eget rettssubjekt med mer. Som saksordfører vil jeg takke komiteen for et veldig godt samarbeid i denne saken. Den kristne tro, tradisjon og kultur har sterke røtter i vårt samfunn. Kirkens betydning i samfunnet handler ikke bare om hver enkelts tro, medlemskap og deltakelse i kirkelige aktiviteter. Det handler også om en gjensidig påvirkning mellom kirke og stat gjennom nesten 1000 år, og alle de verdier som er utviklet i denne symbiosen, og til tider også i spenningsfeltet mellom livssyn og politikk. Kirkens grunnleggende betydning som samfunnets institusjon gjenspeiles i den grundige prosessen som førte fram til stat-kirke-forliket. Den brede enigheten bak grunnlovsendringene sier mye om hvor viktig det politiske miljøet anså det å legge et godt fundament for en mer fristilt fremtidig folkekirke. Som saksordfører er jeg derfor svært glad for at innstillingen som vi nå legger fram, er en samlende innstilling der komiteens medlemmer støtter hovedtrekkene i regjeringens forslag. Det er en styrke når vi tar en historisk beslutning som for alltid vil endre forholdet mellom Den norske kirken og staten. Dette er et reformforslag som er godt forberedt, og det må sies å være en naturlig oppfølging av det tverrpolitiske stat-kirke-forliket. Med dette blir det tatt et stort skritt videre for å skille kirken og staten, og for å gjøre kirken til herre i eget hus. Men det er, som vår kulturminister sa i en kronikk, kirken skilles fra staten, ikke fra folket. Det har vært en bred politisk enighet om at Den norske kirke skal videreføres som en folkekirke. Og I arbeidet vårt har komiteens medlemmer lagt stor vekt på å arbeide seg sammen om hovedtrekkene i innstillingen. Jeg ser det som et klart ønske om å bidra til at Den norske kirke også i fremtiden skal ha et solid fundament og en forankring for nettopp å bli den folkekirken vi har sagt vi ønsker. Lovforslagene som behandles i dag, har vært på brede høringer og fått god tilslutning også fra kirkens egne organisasjoner. 1600 ansatte ble berørt av reformen og vil få ny ansettelsestilhørighet. I lovforslaget stadfestes det noen trekk i kirkens organisering. Kirkemøtet og Kirkerådet får tydeligere roller og ansvar. Det skal være prestetjeneste i hvert sogn, prost i hvert prosti og biskop i hvert bispedømme. Prestenes uavhengige stilling lovfestes, og biskopenes mulighet til å utøve sin rolle som særskilt organ sikres et rettslig grunnlag. Lovforslaget presiserer at Den norske kirke skal finansieres på dagens nivå, og at den økonomiske ansvarsdelingen mellom stat og kommune ikke endres med dette. Komiteen foreslår noen endringer fra regjeringens forslag. Det viktigste er knyttet til spørsmål om begrensning av kirkens mulighet for generell låneadgang. En samlet komité ønsket ikke å lovfeste en slik begrensning på nåværende tidspunkt, men mener dette må ses i sammenheng med egenkapitalspørsmålet og finansieringen for øvrig. Og dette er varslet vil komme i forbindelse med budsjettbehandlingen til høsten. Videre har komiteen ønsket en presisering i bruken av uttrykket rettssubjekt Den norske kirke, for å tydeliggjøre forskjellen på når man omtaler det nasjonale rettssubjektet, og når man omtaler kirken på lokalt nivå. Det er også i innstillingen foreslått et nytt 5. ledd i paragraf 5, som adresserer hvordan endringer i kommunegrenser og forhold til inndelingsloven håndteres. Ellers inneholder innstillingen 2 mindretallsforslag, det ene fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet knyttet til valg og demokrati, det andre fra Kristelig Folkeparti og Senterpartiet knyttet til praktisk-teologisk seminar. Og jeg gjør regning med at representantene fra disse partiene vil gjøre rede for disse. Jeg er veldig glad for det gode klimaet vi har hatt i komiteen rundt arbeidet. Samarbeidet har vært godt på kryss av alle partigrenser. Det har tjent saken, og vil også tjene forholdet mellom kirke og staten ved inngangen til en ny fase. Og dermed fremmer jeg komiteens innstilling.